Da fortsatte vi med eksempel 26, men nå med et nytt eksempel. For det vi skal gjøre nå, det er å gå tilbake til eksempel 4, det vi hadde helt å begynne med. Og i eksempel 4 så var det to fabrikker som kunne levere varer enten via to lager eller direkte til fire kunder her. Og de kunne levere altså via lager eller direkte. Og det var snakk om tre vareslag, slik at disse her greinene her egentlig er i tre dimensjoner her. Vi har én grein for hvert vareslag, for vi måtte ha en ny indeks for å indikere om det var vare 1 eller vare 2 eller vare 3. Så da fikk vi nodeindeksen fra og til, for eksempel node 1 og 2 og 3 og 4, 5, 6, 7 og 8, så var det fra node 1 til 5, for eksempel, den greina her, måtte vi da ha en, putte en ny indeks på, så vi hadde 1 fra 1 til 5, indeks 1 for vare 1, 1 til 5, indeks 2 for vare 2, og så videre. Det nye her nå, det er at vi ikke har opprettet lagrene enda, så vi skal bestemme hvilke lager som skal opprettes. Det er ikke avgjort. Og transportforbindelsene er heller ikke opprettet. Dette her er noen av mulige transportruter som vi kan velge å benytte, men vi må først opprette dem. Det kan det påløpe da en faste kostnader både ved å etablere lagrene, og det påløper faste kostnader for å etablere sånne forbindelser her. Så det er nytt i forhold til eksempel 4. Og apropos eksempel 4, vi gjorde jo veldig mange variasjoner over det. Vi kan komme tilbake til når vi ser på dataen våre. Her. Her er dataen som vi hadde med kostnaden langs disse transportgreinene her. Det spesielle her var at det var den samme kostnaden da var det 1, 2 eller 3, så vi skilte ikke kostnaden her hvilken vare det var. Det kan jo godt tenkes, det skal vi gjøre i neste eksempel. Og i eksempel 4 så hadde vi da en gitt kapasitet. Produsent 1 kunne produsere 1200 av vare 1, 1500 av vare 2 og 1600 av vare 3. Så hadde vi tilsvarende kapasiteter for produsent 2. Og så hadde vi da kundene. Kunde 1, 2, 3 og 4, som da var i henholdsvis node 5, 6, 7 og 8, hadde et behov på henholdsvis 400, 550, 800 og 400 for vare 1. Så da kan vi beregne totalbehovet selvsagt her for vare 1, 2 og 3. Og så kan vi sammenligne det med kapasitetene av vare 1, 2 og 3. Og hvis vi gjør det, så ser vi at vi har kapasitetene her er store nok til å dekke etterspørselen. Så i eksempel 4 så slapp vi den problemstillingen med restordre, for eksempel. Det vi gjorde i eksempel 5 var jo å putte på endre behovene og kapasitetene, slik at det plutselig så var det ikke nok kapasitet. Og måten vi løste det på var å putte på restordre. Så måtte vi løse problemet i to trinn. Først så måtte vi minimere restordrene, og så måtte vi minimere kostnaden uten at restordrene ble økt da. Og i eksempel 6 så gjorde vi en annen variant. Da var ikke lenger kapasitetene separate for hvert produkt. Da hadde en bedrift en gitt timekapasitet, for eksempel. Og så var det ikke spesifisert hvor mange timer som var reservert for de ulike produktene. Det kunne variere, slik at vi på en måte ikke var i stand til å bestemme kapasiteten for hver enkelt vare. Vi hadde bare en totalkapasitet. Og da var det jo umulig på forhånd å finne ut om vi kunne dekke behovet av vare 1, 2 og 3, eller ei. For at det var jo avhengig av hvor mange timer vi da hadde brukt på de andre varene. Så i eksempel 6 så måtte vi løse problemet også i to trinn. Først så måtte vi finne ut om vi trengte restordre eller ei, altså minimere restordrene for å se om det faktisk var behov for restordre eller ei. Og så løse problemet uten at eventuelle restordre da ble økt. Så det var de variantene vi hadde i eksempel 4, og vi gikk også litt videre med ulike varianter. I eksempel 10 så vi jo for oss en situasjon der vi hadde inntekter, slik at i stedet for å minimere kostnaden ved å sende disse varene her, så maksimerte vi profitten.
Og da fikk vi faktisk en annen løsning enn den løsningen som minimerte kostnaden. For da var det plutselig, i stedet for å ha restordre på noen produkt, så hadde vi restordre, eller restordre på andre produkt, for at det var hva som var lønnsomt eller det var avhengig av prisene, selvsagt. Så når vi minimerer kostnaden, så gjør vi ofte den bommerten at vi løser feil problem. Vi burde egentlig maksimert resultatet. Så det bør vi ha i bakhodet nå når vi driver med sånne transportoppgaver som det her, at vi strengt tatt lett kan gå i fella og løse feil problem. Målfunksjonen vår er ikke komplett. Vi har glemt den viktigste komponenten, nemlig inntektene. Og det var det jo som var poenget i eksempel 10. At vi måtte se på resultatet og ikke på kostnaden. Men nå skal vi altså ta den enkle varianten. Gå helt tilbake til eksempel 4, der vi har gitt kapasiteter og gitt etterspørsel. Og vi er i stand til å finne ut at vi har nok kapasitet, så vi trenger ikke restordre. Og her er da kostnaden ved å sende langs disse ulike transportgreiene våre, fra node 1 til 3 til 4 til 5 og så videre. Her er da kostnaden ved å sende fra produsent til lager, og her er kostnaden ved å sende direkte fra produsentene til kundene. Og her er kostnaden hvis vi sender fra lagerne til kundene. Så dette blir da transportkostnaden våre langs disse greinene. Lagrene hadde en kapasitet, hvis det ble opprettet, på 3000 kubikkmeter og 4500 kubikkmeter for henholdsvis lager 3 og 4. Og plassbehovet, var det 1 trengte 1 kubikkmeter, var det 2 trengte 2 kubikkmeter, og var det 3 trengte 1,5 kubikkmeter. Det var liksom den informasjonen vi hadde i eksempel 4. Det nye nå er altså at lagrene er ikke opprettet, og disse transportrutene her er heller ikke opprettet. Slik at det påløper noen fast kostnad ved å etablere disse rutene her. Hvis vi skal etablere en forbindelse fra node 1 til 3, altså fra fabrikk 1 til lager 1, så vil det være en fast kostnad på 5000 ved å etablere den forbindelsen der. Tilsvarende skal vi ha en forbindelse til lager 2 fra produsent 1, så påløper en fast kostnad på 8000 ved å opprette den forbindelsen. Og tilsvarende, her har vi kostnaden for alle sånne greiner som da kan opprettes. Her er fra produsentene til lagrene, eventuelt til direkte forbindelsene. Og her er forbindelsene fra lagrene til kundene. Og hvis det nå opprettes en sånn forbindelse, så kan den sende totalt 2000 varer. Det spiller ingen rolle om det var 1, 2 eller 3. Det er maksimalkapasiteten er 2000 stykk, for å si det sånn. Så hvis vi oppretter en forbindelse, så kan vi sende totalt i sum 2000 varer langs en sånn rute. Og så er det da disse lagrene våre, som nå ikke er opprettet, men vi kan opprette dem. Hvis vi oppretter lager 1, så påløper en fastkostnad på 50000. Opprettes lager 2, altså node 4, så er det en fastkostnad på 70000. Så dette her er nå de nye dataene våre, som vi ikke hadde i eksempel 4. Ellers er symbolene det som vi hadde den gangen. Lille p var antall produsenter, lille l var antall lager, og lille k var antall kunder, og lille v var antall varer. Og utifra det så lager vi en mengde her. Mengde p er mengden av produsenter, som nå summeres fra 1, 2 opp til p. Så fortsatte vi nummereringen, slik at mengden av lager begynner på P pluss 1 og fortsatte til P pluss L. Så vi hadde altså node 1 og 2 av produsent 1 og 2, og så ble lagrene node 3 og node 4, for vi hadde to mulige lager. Og så mengden av kunder fortsatte videre igjen, så store K begynner på P pluss L pluss 1, så det blir altså node 1 og 2 var produsentene, node 3 og 4 var lagrene, altså begynner kundene på node 5, 6, 7 og så videre da. Og så har vi en egen mengde V, store V, for varer som har indeksen 1 til lille V. Vi har altså dette tilfellet 3 varer, så store V her da blir 1, 2 og 3. Og store G er mengden av greiner, men den må vi nå ha med ikke bare indeksen fra produsenter og lager, eller produsenter til kunder, eller fra lager til kunder, men vi må også ha med en indeks. Her er altså indeksen fra og til, for å si det sånn.
fra node til node, enten fra produsentene til lagrene, fra produsentene til kundene, altså direkte leveransene, eller fra lagrene til kundene. Så dette er indeksene fra og til, men vi trengte en tredje indeks for varen. Transportgreiene våre derimot, der bruker vi symbolet store O, og det er jo bare de fra og til nodene våre, altså fra produsent til lager eller til kunder, eller fra lager til kunder. Så dette er da de greinene som var skissert i figuren vår. Mens mengden G, der fikk vi en tredje dimensjon, som var hvilket vareslag det gjaldt også. Men her skiller vi ikke på vareslagene, her har vi bare en forbindelse fra noden til noden. Og ellers er også symbolene den samme som vi er vant til. Lille QHM, det er da kapasiteten som produsent H har av vare M, for nå hadde vi separate kapasiteter for hver vare. Det nye symbolet her er FI, som er den faste kostnaden ved å opprette et lager i node I. Det er da. Og så har vi NI, store NI, som er da kapasiteten hos lager I. Den var jo da samme som vi opererte med i eksempel 4, mens disse faste kostnadene altså er nye. Så her har vi den første nye parameteren vår, nemlig den faste kostnaden ved å opprette lager. Volumet for varene var jo også de samme som vi hadde i eksempel 4, brukte vi symbolet EM. DJM var behovet hos kunde J av vare M, det samme symbolet som før. CFTM er da enhetskostnaden fra node F til node T, altså og av vare M egentlig, men i vårt tilfelle så var den samme faktisk vi hadde. Det spilte ingen rolle om det var vare 1, 2 eller 3. Så her slipper vi egentlig å skille på varene, men det kan jo tenkes at det er ulik kostnad for de ulike varene. Og de to siste symbolene her er nye. Store AFT, det er fast kostnad ved å opprette en forbindelse mellom node F og T. Så var det den tabellen vi viste i sted over de nye dataene våre. Og BFT, det er da kapasiteten vi får ved å opprette en sånn forbindelse mellom node F og T. Og den var altså 2000, den var den samme for alle da. Men det kunne jo tenkes at den var ulik for de ulike greinene. Så det er de symbolene, og det nye var altså symbolet for faste kostnader ved å etablere lager, faste kostnader ved å etablere forbindelser, og kapasiteten hvis vi etablerte forbindelser mellom nodene. Så det er de tre nye i forhold til eksempel 4. Ellers så er de akkurat de samme symbolene som vi forhåpentligvis husker litt av. Som beslutningsvariabler nå, så skal vi bruke WFT som en variabel som er 1 hvis vi oppretter en forbindelse fra node F til node T, og som er 0 hvis det ikke opprettes en forbindelse fra node F til T. Og så bruker vi binærvariabelen UI til å angi om et lager opprettes i node I. Da er variabelen IK 1, og hvis den er 0, så opprettes det ikke et lager i node I. Så dette her er da nye i forhold til det vi hadde i eksempel 4, mens XFTM er den samme variabelen som vi hadde den gangen, nemlig mengde transportert fra node F til node T av vare M. Så det er symbolene våre. Og da kan vi gå i gang med å formulere problemet. Den første summen her tar for seg den faste kostnaden ved å etablere et lager i node I. Hvis den binærvariabelen UI her er lik 1, da har vi opprettet et lager, og da påløper den fast kostnad. Hvis den binærvariabelen er 0, så nulles også den faste kostnaden ut. Så her summerer vi over alle lagrene våre, det vil si node 3 og 4 da. Tar U3 ganger F3 pluss U4 ganger F4. Så vi summerer altså den faste kostnaden som eventuelt blir påløpt ved å etablere lagrene. Så kommer transportkostnaden. Her har jeg sløyfet indeksen M for kostnaden, for at den var den samme for alle vareslag. Men i prinsippet så burde vi hatt med en indeks M her, CFTM, for å angi at det var en separat, kan være en separat kostnad for hvert vareslag. Så dette her er da kostnaden ved å sende en vare langs greina FT av, og så ganger vi med mengden som sendes.
Så nå tar vi altså for alle grenene i nettverket, så summerer vi kostnaden gange med mengden. Da får vi totalkostnaden for alle grenene. Så dette her gjelder alle grenene i nettverket vårt, mens dette her gjaldt jo bare lagernodene. Så her er den kostnad i forbindelse med nodene, og det er spesifikt kun lagernodene. Dette her er en kostnad som påløp langs alle grenene våre, nemlig kostnaden langs en gren ganger med mengden langs grenene. Og den siste her er kostnaden ved å opprette forbindelsen fra node F til T. A av T ganger med den binærvariabelen som det er en viss til at den forbindelsen er opprettet. For hvis den forbindelsen mellom node F og T ikke er opprettet, så vil jo den binærvariabelen være null, og da nuller vi også ut den kostnaden her. Så nå summerer vi langs alle grenene de kostnadene som oppstår ved å etablere grenene. Så det siste leddet her er altså igjen langs alle grenene, men det er nå de faste kostnadene som påløper hvis de grenene opprettes, hvis vi etablerer en sånn forbindelse mellom node F og T. Og det var altså den binærvariabelen FT som angir om vi gjør det eller ei. Så var det kapasitetsrestriksjoner for produsentene. For en produsent H så summeres alt som går ut fra produsenten, i dette tilfellet så er det til lagrene og kundene da, altså enten via lager eller direkte leveransene, sum ut av en gitt vare. Det blir da det som blir sendt ut fra en produsent, og det må selvsagt være mindre lik den kapasiteten som produsenten har av den gitte vare. Så for produsent 1 så må vi nå først summere denne summen for vare 1 til alle lagrene og kundene, og det må være mindre enn den kapasiteten produsent 1 har av vare 1. Så må vi gjøre det samme for produsent 1 av vare 2 og så av vare 3. Så vi må gjøre dette for alle tre varene. Først for produsent 1 og så for produsent 2. Og i og med at det var to produsenter av tre vareslag, så får vi i prinsippet 6 sånne restriksjoner, kapasitetsrestriksjoner. Det som sendes ut av vare 1 må være mindre enn kapasiteten av vare 1 for produsent 1. Så gjør det for vare 2, for produsent 1 og så videre. Så her får vi da 2 ganger 3 av de 6 sånne restriksjoner. Så kommer vi til lagernodene, og den restriksjonen her nå summerer alt som kommer inn fra alle produsentene og alle vareslag inn til et lager i. Så nå summerer vi over alle varene og fra alle produsentene, både produsent 1 og 2. Og de mengdene ganges med volumet til varen, slik at vi da først tar vare 1 for eksempel, summerer alt som kommer av vare 1 fra produsent 1 og 2, ganger med volumet, og så tar vi av vare 2 og så av vare 3. Og til slutt så har vi da beregnet totalt volumet av det som kommer inn til lager 1. Og det må være mindre enn lik kapasiteten som lager 1 har, eller lagret har, NI. Men den kapasiteten får vi kun hvis lagret er opprettet, altså hvis binærvariabelen UI er lik 1. Så hvis den binærvariabelen her er 0 her, at lagret ikke er etablert, så kan vi selvsagt heller ikke sende inn noe, for da er det ikke plass på lagret til å sende inn det. Så dette her er nå den nye endringen i lagerrestriksjonen vår. Vi har den kapasiteten får vi kun hvis binærvariabelen er 1. Så dette er nytt i forhold til eksempel 4. Så kommer kundene våre, og da summerer vi alt som kommer inn til en kunde fra alle produsenter og lager til en kunde J av en vare M. Det blir da alt som blir levert av vare M til den kunden. Og det må være større lik behovet som den kunden J har av vare M. Så da tar vi først kunde 1, og summerer alt kunden får fra alle produsentene og lagrene av vare 1. Og det må være større enn litt behovet av vare 1, og så gjør vi det samme for vare 2 og for vare 3. Og så tar vi neste kunde, kunde 2. Summerer alt som kommer fra alle produsentene og lagrene til kunde 2. Først av vare 1, så av vare 2 og vare 3. Og i og med at vi nå hadde 4 kunder og 3 vareslag, så får vi egentlig 4 ganger 3, altså 12 sånne behovsrestriksjoner her.
For hver kunde har tre ulike behov, nemlig et behov for vare 1, et behov for vare 2 og et behov for vare 3. Så dette blir da totalt 12 restriksjoner faktisk. 4 ganger 3. Og så kommer materialbalansene våre. Vi kan jo ikke sende mer ut fra lagret enn det som kommet inn. Så sum inn på lagret til lager I fra alle produsentene av en gitt vare. Det må være større lik av det som går ut fra lager I til alle kundene av den samme varen. Så vi summerer altså først alt som kommer fra produsent 1 og 2 av vare 1 inn til lager 1. Og så gjør vi den samme summen ut av lager 1 av vare 1. Og sjekker da om alt som kommet inn av vare 1 minst like stort som det som går ut av vare 1. Så gjør vi det for vare 2 og for vare 3. Og det må vi selvsagt gjenta også for lager 2. Så her får vi en restriksjon for hver vare. Vi kan ikke sende mer ut av en vare enn det som kommet inn av samme varen på det samme lagret. Så da får vi den restriksjonen her 3 ganger for lager 1 og så 3 ganger for lager 2. Så vi har 2 ganger 3 er 6 restriksjoner her også da. Og så kommer det nye i forhold til eksempel 4. Det som nå sendes langs en grein, hvis vi summerer alle varene her, vare 1, 2 og 3, fra node F til T, så får vi alt som sendes langs den greina. Og det kan ikke være mer enn 2000 stykk, for kapasiteten vår, BFT, var 2000, det var maksimal kapasitet. Men den får vi kun hvis forbindelsen opprettet, altså hvis WFT er like 1. For da er det en forbindelse fra node F til T. Og da får vi en kapasitet på 2000. Men hvis den WFT her er 0, altså den forbindelsen ikke opprettet, da kan vi selvsagt heller ikke sende noen varer langs den greina. Så dette her er da den nye restriksjonen i forhold til eksempel 4. Så kan vi putte på tilleggskrav hvis vi vil. Det kan for eksempel være slik at vi vil maksimalt opprette, la oss si, 8 sånne forbindelser. Det er det vi greier ikke å håndtere mer enn 8 sånne ulike ruter, for eksempel. Det kan tenkes. Men en mer sannsynlig restriksjon er at det er krav om at hver kunde skal få alle leveransene samlet, altså at den får alt på en gang. Slik at den får enten direkte fra produsent 1 alt sammen, eller den får det fra lager 2 alt sammen, og så videre. Og da summerer vi rett og slett antall greiner som kommer inn til en kunde, og sier at det skal bare være én. Alt kommer via én leveranse. Altså fra én. Alt kommer fra samme noden, for å si det sånn. Så da summerer vi alle greinene som kommer inn til en kunde, og sier at det skal bare være én sånn grein. Da får han alt samlet. Og dette her skal vi nå ta oss tid og kikke litt på i regnearket vårt. Det regnearket har vi her. Skal vi ta bort solver i første omgang, og så blir dette veldig lite. Er det lesbart? Ja, bortimot. Så. Nå har vi altså en graf der vi har lista opp en tabell for greinene i grafen. Her er da fra fabrikk 1 til lager 1 eller lager 2, eventuelt til kunde 1, 2, 3 og 4. Så dette er alle greinene som går ut fra fabrikk 1 eller fra node 1. Og lagrene var da node 3 og 4, og kundene node 6, 7, 8 og 9. Og så har vi samme for fabrikk 2. Fra 2 til lager som er node 3 og 4, eller kundene 6, 7, 8 og 9. Og så har vi da leveransene fra lagrene til kundene. Lager 1 til kunde 1, 2, 3 og 4, eller node 6, 7, 8 og 9, eller lager 2, disse kundene. Så dette er de greinene som eksisterer. Nå hadde vi en sånn forenkling her. Det er
samme kostnad uansett om det varer 1, 2 eller 3. Og mengden av varene her er listet opp her, som varer 1, varer 2 og varer 3. Og så har jeg beregnet totalkostnaden her med en litt spesiell formel. I og med at kostnaden er den samme, så har jeg brukt den matriseformelen her. Du ser at disse klamme parentesene før og etter er parenteser som kommer når jeg holder nede kontroll, skift og enter. Så dette her er altså en matrisefunksjon, for at det er egentlig samme kostnaden som brukes når jeg multipliserer den, den og den. Jeg tror faktisk at det er enklere for dere å ikke bruke den formelen her, men å bruke en vanlig sumproduktformel for først vare 1, tar etter at kostnaden her, ganger med varene, og beregne sum med kostnaden for vare 1. Og så tar en ny sumproduktfunksjon for vare 2, og så en sumprodukt for vare 3, slik at dere får 3 sånne kostnader, og så summere den. Det vil jeg tro er mer oversiktlig og lettfattelig enn den formen som jeg har brukt. Den formen her er veldig kompakt, men den er ikke så intuitiv, for å si sånn. Så jeg vil anbefale dere her rett og slett å bruke 3 sånne sumproduktformler, og så summere dem til 1 totalkostnad. Og det blir da transportkostnaden vår. Og det er da den kostnaden her. Her er det kostnaden langs en grein ganger med mengden langs en grein, og så skal det summeres for alle greiner. Og det er det vi da har gjort her. Her har vi tatt kostnaden og ganger med mengden og summert over alle greiner. Og i dette tilfellet så blir det 1.043.000 da, som kostnad. Så det blir da det midterste leddet her. Så har vi den faste kostnaden ved å opprette fasilitetene. Og her borte har jeg nå en tabell over nodene. Men legg merke til at i stedet når vi hadde sånne nettverk med uretta greiner, der alle greinene gikk i begge retninger, så var jo i prinsippet alle nodene transittnoder, og da kunne vi behandle alle nodene likt. I dette tilfellet her, så hadde vi 2 tilbudsnoder der de bare gikk greiner ut. Fabrikk 1 og 2 hadde ingen greiner inn. Så derfor så har de laget en tabell over tilbudsnodene her, skilt tilbudsnodene fra alle andre noder. Og så hadde vi noen noder med bare greiner inn, nemlig kundene. Så dette er behovsnodene, som vi har laget en tabell over behovsnodene her. Og i midten her da, disse transittnodene, lagrene, der det er både greiner ut og inn. Så det er ofte en mer oversiktlig måte å strukturere det her på. At vi lar en tabell for tilbudsnodene, en tabell for transittnodene og en tabell for behovsnodene. Og den tabellen for transittnodene, lagernodene altså, der har vi da den faste kostnaden her ved å opprette et lager, gange med binærvariabelen som vi har kalt for åpnes eller etableres, eller hva vi skal kalle den, der u-variabelen. Og den faste kostnaden er da beregnet her, som rett og slett sumproduktet av den binærvariabelen ganger med disse faste kostnadene. Og i dette tilfellet så var det faktisk ingen lager som ble etablert, slik at vi får 0 i sånn kostnad der. Så det var det ledet der. Transportkostnaden, det andre ledet, hadde vi allerede beregnet der, så den bare refererte en gang til. Og så har vi den faste rutekostnaden. Og det var da om det etableres en vei eller ei. Og det har vi i tabellen over greinene. For det var jo hvilke greiner som skal åpnes eller ei, som er spørsmålet. Slik at WFT her, det er det jeg har kalt for åpnes, altså den kolonnen her, som angir om ei grein skal etableres eller ei. Og da påløpte disse faste kostnadene her, AFT. Så kostnaden her er AFT. Så den summen som står der er nå lik det ledet der. Det er kostnaden ganger med binærvariabel. Så vi har en binærvariabel for hver grein i nettverket vårt, fra node F til node T. Og det er listet opp her. Så dette her blir på en måte det vi kalte for O, mengden av greiner
1,3, 1,4, 1,6 og så videre. Så dette her er da det som vi kalte for symbolet O. Mengden av greiner. Mens det vi kalte G, det blir da O pluss en ny indeks 1, 2 og 3. Så da har vi fått beregnet alle leddene i målfunksjonen her. Så den totale faste kostnaden her er da summen av disse tre leddene her. Så det er målfunksjonen, den skal minimeres. Så kommer restriksjonene våre. Første restriksjon er jo da tilbudsnodene, produsentene, som sier at sum inn skal være, eller ikke sum inn, men sum ut selvsagt, det som sendes ut fra først ser vi da på node 1, altså fabrikk 1. Hvis det går fra fabrikk 1, tallet er 1 her, så summeres det først for vare 1. Alt som går ut fra fabrikk 1 er vare 1. Så gjør vi det samme for vare 2 og for vare 3. Og så legger vi inn i solven restriksjonen om at disse summene her skal være mindre eller de kapasitetene. Og det gjelder selvsagt for begge fabrikkene. Nå skal vi ta og åpne solver her. Der har vi. Og den restriksjonen der sier altså at det var den her, at alt som går ut fra en produsent, altså det som blir da produsert og sendt ut, det må være mindre eller lik kapasiteten, eller det jeg kaller for grensen der. Sånn som det der. Så det tilsvarer 26,6, den restriksjonen der. Og det er da den som i regnearket er kalt for lista opp i solver som den tredje restriksjonen der. Så neste restriksjon er da volumet av alt som kommer inn på lager. Og den har vi her. Her er det nå beregnet alt som kommer inn på lager av vare 1, 2 og 3, multiplisert med volumet av varene 1, 2 og 3. Og da får vi totalt volumet. Så disse formlene her er da venstre siden av disse kapasitetsrestriksjonene på lagrene. Og kapasiteten er jo nå avhengig av om lagret er opprettet eller ei. Så disse kapasitetene her er nå lik binærvariabelen UI gange med volumet, kapasiteten som vi eventuelt får da, hvis lagret opprettes. Men i og med at begge binærvariablene her er null, så er det jo ikke opprettet et eneste lager, og vi får da selvsagt også null i kapasitet her. Og den restriksjonen i solver den siste her, som sier det at plasskravet, altså det plassbehovet vårt, det må være mindre eller lik den kapasiteten vi får. Så det var den siste ligningen der, det var 26,7. Og den neste restriksjonen går da på behovet, behovsnodene. Og der summerer vi nå alt som kommer inn til en kunde fra produsentene og lager. Så det som er gjort her er å beregne sum inn. Først til node 6, altså kunde 1. Hver gang det er node 6 her som tilsvarer kunde 1, så summeres det i første gang for vare 1. Så da får vi alt som kommer inn til kunde 1 av vare 1. Så gjør vi det samme for vare 2 og for vare 3, selvsagt. Bortover her, og det må da være større eller like behovet. Så gjør vi det samme for øvrige kundene og varer. Og da får vi som krav her at det som kommer inn skal være større eller like behovet.
andre linja i solver her, av restriksjoner, som sier at sum inn skal være større lik kunden sitt behov. Vi må altså dekke behovet. Så det er den restriksjonen der. Og så kommer da materialbalanser. Vi kan ikke sende ut fra et lager mer enn det som er kommet inn på lageret, selvsagt. Så det blir da 26,9. Summen av det som kommer fra alle produsentene inn på et lageri av en gitt vare, må være større enn det som går ut. Og det er beregnet her oppe. Her har vi beregnet alt som kommer inn. For lager 1 av vare 1, så ser vi hvis det nå kommer inn til node 3, hver gang det står node 3 her, altså lager 1, så summeres det av vare 1. Så er det samme selvsagt for vare 2 og for vare 3. Og så gjentar vi det samme for lager 2, altså node 4. Da har vi summert alt som kommer inn. Og det blir da venstre siden på den restriksjonen. Og så summerer vi alt som går ut på samme måte. Nå må vi da ha litt sånn. Nå sjekker vi da for først lager 1 om det går fra lager 1, altså node 3 da. Så hver gang det står node 3 her, så summeres det som går ut. I dette tilfellet har vi sett på vare 2. Vi begynner selvsagt med vare 1 da, og så vare 2 og vare 3. Så dette blir da høyre siden, alt som går ut. Så her har vi beregnet alt som går inn, og her har vi beregnet alt som går ut. Og restriksjonene her er da her. Nei, ikke siste. Der har vi det som kommer inn på lager skal være større enn det som går ut på lager. Disse cellene der da. Og det tilsvarer 26,9. Og da har vi nesten alle restriksjonene. Det var bare den nye restriksjonen som manglet. Nemlig at det som sendes langs en grein var mindre lik kapasiteten. Og den kapasiteten får vi jo kun hvis det oppretter en forbindelse. Og det er gjort her borte, for her er greinene våre. Her har de summert i den kolonna totalt her, så har de summert alt som sendes langs en grein av vare 1, 2 og 3. Det blir den kolonna der. Det blir da den summen her. Summerer vi alt som sendes langs en grein. Og det gjør vi for hver enkelt grein. Og det må være mindre lik kapasiteten som var 2000, så har jeg bare ført opp 2000, for alle hadde samme kapasitet. Men den kapasiteten får vi kun hvis den binden her variabelen er lik 1. Da ganger vi med den WFT her. Og da får vi null i kapasitet hvis de ikke oppretter en sånn forbindelse, så får vi en kapasitet på 2000. Så det betyr altså at summen her som sendes langs greien bare mindre lik 2000 hvis det oppretter en kapasitet, og ellers så må det være null. Og den restriksjonen er da den første her faktisk, som da sier at alle disse summene her, som er venstre siden av restriksjonen, skal være mindre eller lik kapasitetene, som er altså lik 2000 ganger med den binære variabelen her. Og da har vi
fått med oss alle restriksjonene. Og hvis vi nå putter den her ned hit litt, så har vi altså nesten det er litt vanskelig å få vist alt her. Men når vi løser dette problemet her, altså minimere kostnaden ved å velge mengdene og velge hvilke greiner som skal åpnes og hvilke lager som skal åpnes, så ser vi at vi skal ikke bruke et eneste lager. Ingen lager er etablert. Og vi skal sende fra fabrikk 1 til, ja, jeg må nesten ha med teksten her, så vi ser hva som skjer. Vi skal sende fra fabrikk 1 til kunde 1, og til kunde 2, og til kunde 3. Og så skal vi sende fra fabrikk 2 til kunde 2, og til kunde 4. Og da ser vi at kunde 2 får både fra fabrikk 1 og fra fabrikk 2, mens kunde 1 og 3 får bare fra fabrikk 1, og kunde 4 får bare fra fabrikk 2. Så vi ser at det er bare 5 sånne forbindelser som opprettes. Da får vi en kostnad på 1.120.000 i totalkostnad. Så det er da løsningen på det problemet her. Da ser vi at vi får ingen faste kostnader ved å etablere lager, for vi åpner ingen lager. Vi får 77.000 i kostnader ved å etablere veier, for vi trengte 5 veier, ser vi her. Og så får vi transportkostnader på 1.043.000. Det er den løsningen vi får nå. Men vi hadde jo muligheten for å putte på ekstra betingelser her. Hva skjer hvis vi nå krever at kundene bare skal bli levert fra én leverandør, altså få alt i én leveranse, slippe å få det fra to produsenter? Altså vi putter på den siste restriksjonen her. Jo, da skal vi ta og løse det før vi tar pause. Vi skal ta og gjøre det rett og slett, så kopiere det arket her. Dra det bort her, hold ned i kontrolltasten så vi får en kopi. Og så skal vi si det at, hva skal vi kalle det for da? For hver kunde så skal vi nå beregne hvor mange ulike leveranser han får. Og det kan vi beregne ved å summere antall greiner som kommer inn til kunden. For i denne problemstillingen her, så hvis vi går tilbake til figuren her, ved å summere antall greiner som kommer inn til kunden, så får vi jo antall leveranser som man får. Hvor mange får den fra lager 1, får den fra lager 2, får den fra fabrikk 1, får den fra fabrikk 2. Så det vi skal gjøre nå, så i regnearket her så skal jeg nå beregne sånne leveranser og si at dette er lik sum if. Og nå summerer vi da hvor mange ganger den binærvariabelen VFT er lik 1 når til i første omgang er lik node 6, altså kunde 1. Og da tar vi til kolonnen her, låser den referansen, trykker på F4, og det skal altså nå først sjekkes for node 6, det vil si kunde 1, og så summeres variabelen W. Det den formelen her gjør nå, den beregner hver gang vi kommer til en node som tilsvarer node 6, altså kunde 1, så summeres
den binærvariabelen her. Så hver gang tilnoden er node 6, så beregnes den summen her. Og så skal vi nå legge som krav at det skal være like 1. Og det skal være like 1 for alle kunder. Så vi må beregne den summen her for ikke bare kunde 1, men også kunde 2, 3 og 4. Altså. Og da får vi, sånn ser vi da, at det er 2 leveranser til kunde 2. Og så legger vi på en ny restriksjon, går inn i solver her. Under constraints. Trykker vi på add. Og så ser vi at disse summene her skal være nøyaktig lik 1. Den nye restriksjonen er altså den her. Og så kjører vi solver. Nå har vi fått en løsning der alle kundene får kun én leveranse. Men vi ser at kostnaden har økt. I stedet var 1.120.000, nå 1.135.500, så den har økt med 15.500. Og det er typisk, når vi putter på nye restriksjoner, så vil løsningen aldri bli bedre, den vil som regel bli verre. Og legg merke til at nå er vi nødt til å opprette et lager. For å få til det her, så var vi nødt til å etablere et lager. Så dette kravet her har altså medført økte kostnader, og for å få det til, så har vi måttet etablert et lager, slik at nå er det lager 2, som leverer til kunde 4. Så kunde 4 får noe fra lager 2. De andre kundene får direkte fra produsentene. Så det er da eksempel 26. Da har vi avsluttet det eksempelet. Da tar vi pause.